du lyst til å se hvordan du enkelt kan lage noen syngende nisser som pynter opp julebordet? Del den røde marsipanen i passende biter. Lag gjerne litt ulik størrelse, så får du nisser i ulik høyde og tykkelse. Form marsipanbitene til en pølse. Legg trykket på den ene siden når du ruller, slik at marsipanen får formen som en kjegle. Sett nissekroppene oppreist på et serveringsbrett. Kjevl den hvite marsipanen og skjær ut nisseskjegget. Plasser skjegget på nissekroppen. Mamma, kan jeg lage munn? Det kan du. Da tar du den fyrstikken, og så stikker du den cirka der. Og så må du gjøre sånn at det ser ut som den skal synge. La oss synge nissen med snøleknut, så. Til slutt lager du en nese ved å rulle en bit marsipan til en liten ball. Plasser nesen rett over munnen og under den røde marsipanen. Disse ble veldig søte, mamma. Ja, ikke sant, Anna? Har du lyst til å lage syngende nisser? Gå inn på plusstid.no.